Se for de overskriftene. Avdanket mesteretterforsker finner ikke nøkkelen til eget våpenskap. Det er ikke rart jeg gir opp snart. Jeg var nok ute av trening. Uten ordentlige mysterier å knekke på flere år blir selv den minste ting vanskelig. Sånn går det når ingen har bruk for private etterforskere lenger. Når alle bare går til det jævla politiet. Et underfinansiert organ uten nok ressurser til å ta saken seriøst. Folk går dit for å anmelde en sak for så å vente i 6 måneder på at den blir henlagt. Jeg var ikke helt sikker på hvorfor jeg i det hele tatt orket å fortsette. Bare se på det skrøpelige kontoret jeg sto i. I vinduet lå potteplanten Georg. Han døde for flere måneder siden. Avisutklippene på veggen er der egentlig bare for å minne meg om gamle dager. Da alt var bedre. Det er sant da. Alt var bedre før. Folk banket på døren min støtt og stadig. Innimellom så skulle man tro det var et buekorps på gangen. Men det var mange år siden. I en tid da alt var lettere. Politiet gjorde sitt, og jeg gjorde mitt. Og så kom den jævla ref... Telefonen hadde ikke ringt på flere måneder. Og en stund lurte jeg på om det var noe feil på telefonlinjen siden jeg ikke hadde fått kontakt med noen. Men etter brevveksling med telefonoperatøren viste det seg at linjen var i orden. Det var bare ikke noen som hadde ringt. Kanskje nummeret mitt ikke var i den nyeste utgaven av telefonkatalogen? Ikke vet jeg. Men nå var det i hvert fall noen som ringte. Hallo? Hallo? Er jeg kommet til privatdetektiv Ulrik Ueland? Etterforsker. Jeg kjente henne igjen fra radioapparatet. Magdalena Møllen. Hun var en av byens mest etablerte teaterskuespillere. En dame med tel. En dame med kontakter. En dame hele byen elsket. Og ikke minst, en dame med penger. Hallo? Er de der? Ja. Privat etterforsker Ulrik Ueland. Hva kan jeg hjelpe madammen med? Det har vært et tyveri på byteatret. Noen har brutt seg inn i teatersjefens safe og stjålet dronning Mauds diamanthalskjede som vi har lånt som rekvisitt til årets jubileumsforestilling, og det må ikke under noen omstendighet komme på avveie. Du har kommet på helt rett plass. Ussel vinningskriminalitet er min spesialitet. Altså, vi vil jo ikke skape hysteri, så det er veldig, veldig viktig at ingen får vite noe om dette. Forresten, jeg har jo ikke introdusert meg selv. Jeg er Magdalena Møllen. En dame med tæl, en dame med kontakter. En dame hele byen elsker, og ikke minst en dame med penger. Jeg vet godt hvem du er, fru Møllen. Frøken Møllen. Ja, selvsagt. Frøken Møllen. Jeg kan komme med en gang. Takk, det setter jeg virkelig pris på. Da ses vi snart da. Dette var mitt livs sjanse. Endelig en sjanse til å bygge opp igjen ryktet mitt som byens dyktigste privatetterforsker. Og ikke minst, en sjanse på byens vakreste, mest intelligente kvinne.